bestyreren har låst inn skoene mine. Ja, det er noe som en sier, men han var til avundsjuk. Ser du at han kommer bortover gangen med joggesko, så må du si ifra til meg. Du må passe deg for han. Han har tatt høyrefoten til en borti der og låst inn i skåpet. Pass på skoene dine, du. Det var antagelig øynene. De voks. Øynene voks. Så datt hauet bakover, og munnen åpna seg på vidt gap. Servitrisa lespa til ambulansefolka. Herre Jesus, hun satt der og spist for 10 minutter siden. Kan du tilgi meg, Margot? Hører du meg? Du var dum mange ganger. Men jeg skulle ikke ha sittet der og fomla med serviett. Jeg skulle ha reist meg og tatt ut tannpirkeren. Jeg skulle ikke ha lett det sette der og stirre i taket med en tannpirker i munnen. En engel. En engel i vinduskarmen. Vingerne utspredt. Snakker til meg. Sier det er sol i dag. Det er stemmen til søster Gertrud. Det er Gertrud. Nu kommer hun mod mig. Stiller sig ved natbordet. Det var Gertrud, som løftede begge armene og trak gardinerne fra. Jeg så dig, siger jeg.